Velkommen til Universitetsplassen Live. Vi skal I dag snakke om Norge I FNs sikkerhetsråd. Til stede her for å snakke om det altså utenriksminister Ine Eriksen Søreide. Vi har førsteamanuensis fra juridisk fakultet, Sofie Høgestøl, og vi har jusstudent, Giske Dekker Olsen. Så på denne dagen hvor regjeringen var erklært de fleste land, eller alle land utenom Norge for røde og gule, så skal vi så snakke om hvordan vi forholder oss til andre land. Norge har jo siden 2007 jobbet for å bli medlem av FNs sikkerhetsråd, brukt 29 millioner kroner, 300 000 kroner på rosa sokker, og dette for å komme med I et slags storpolitikkens Champions League. Jeg tenkte først at vi skulle få en liten sånn eksamensforelesning, en manduksjon om hva sikkerhetsrådet fra Sofie Høgestøl. Og hvis du kan ta det bare sånn at vi akkurat står på eksamen så. Ja, jeg kommer jo da rett fra første fysiske undervisningen siden mars, og det vi gjorde med introforelesningen med studentene I år var jo selvfølgelig sikkerhetsrådet. Hva gjør FNs sikkerhetsråd? Og det sikkert, hadde du spurt en statsviter, så hadde de kanskje svart litt forskjellig. Men jeg jobber med internasjonal strafferett, så for meg det 3 ting. Det første at de det eneste topporganet I verden som jobber med fred og sikkerhet, bevare verdensfreden. Det andre at de liksom den eneste topporganet vi har I hele verden som kan godkjenne og tillate bruk av makt. At land går til krig mot hverandre. Og det tredje selvfølgelig at de kan lage sikkerhetsrådsresolusjoner som binder alle FNs medlemsland, som viktig for Norge og andre land. Men så det jo selvfølgelig 15 medlemmer av sikkerhetsrådet, hvorav 5 av de faste med vetorett. Og de har litt mer makt enn det vi kommer til å ha, som vi kommer til å være en av disse 10 landene som går på rotasjon. For de 5 landene har jo da selvfølgelig vetorett I spørsmål de ikke liker, så de kan ligge ned veto på resolusjoner og på annet arbeid I sikkerhetsrådet. Tusen takk. Nå kanskje jeg står I hvert fall. Og det gjør kanskje utenriksminister Eriksen Søreide også. De kan bruke makt, det sanksjoner og sånt. Hvorfor ville Norge med her? Først og fremst fordi det multilaterale systemet viktig for å ivareta norske interesser, og da må et lite land som Norge av og til være med på å ta det veldig store ansvaret der å sitte I Sikkerhetsrådet. Det en ekstremt krevende 2-årsperiode vi har foran oss, veldig mye jobb, veldig mange dilemmaer som vi kommer til å stå I, og vi må jo være så ærlige å si at vi kommer jo ikke til å klare å revolusjonere Sikkerhetsrådet alene, eller få gjennom alt vi vil, tvert imot, men alternativet faktisk veldig mye verre, nemlig at bare stormaktene bestemmer, eller at vi får en situasjon hvor det multilaterale systemet som vi jo bygger vår sikkerhet, vår velferd, vår økonomi på, forvitrer fra innsida fordi man ikke med på å reformere det og ta ansvar for å videreutvikle det. Tror du står du også. Tusen takk. Før vi går videre til å snakke om fred og krig og religion og sånn, så tenkte jeg at vi skulle høre litt om det som relevant for studenter. Vi har jo student Giske Dekker Olsen her, som spesielt opptatt av folkerett. Hvordan tror du det med andre studenter? De det? Ja, jeg opplever jusstudenter generelt som engasjerte. Det jo derfor vi studerer juss. Vi opptatt av samfunnet, vi opptatt av samfunnets regler. Og det gjelder ikke bare de norske, det gjelder også de internasjonale. For de påvirker I mye større grad enn det man tror før man kommer til jusstudiet, de rettsreglene vi har I Norge. Så det jo derfor jeg sitter her, fordi jeg tror det viktig at vi også mer engasjerte enn det vi Det påvirker alt vi gjør I hele samfunnet, og det derfor jeg tror jusstudenter generelt engasjerte. Det ser man. Det kanskje ikke den delen av studiet som fører de store advokatfirmaene med de gasjene? Ikke de fleste, men mange firmaer har menneskerettsavdelinger. Det vitalt. Man ser for eksempel NAV-skandalen, ikke sant? Det jo internasjonal juss. Det påvirker hvordan jurister praktiserer sitt virke, både I det offentlige og I det private. Så jeg tror nok at de kanskje mer engasjerte enn de tror. Det ligger I bunn og grunn for alt vi gjør, men det nok ikke det som mest uttalt. Har du en ivrig student av folkerett? Ja, altså nå det jo ganske lenge siden jeg studerte, må jeg jo være så ærlig å innrømme. Det smerter meg jo litt, men jeg synes det var en veldig spennende del av studiet, og egentlig, tror jeg Giske sier, så det jo
egentlig to veldig praktiske områder for Norge som vi kan trekke fram som eksempler. Det ene menneskerettighetene, som du nevnte, og det at vi har gitt menneskerettighetene forrang framfor nasjonal lov. Det andre havretten, som jeg mener en veldig undervurdert side av folkeretten, hvor vi jo aldri hadde hatt muligheten til å kunne utnytte ressursene i havet på den måten vi kan, og den enorme betydningen det har for vår velferd, vår økonomi, og for så vidt også sikkerhet, hvis vi ikke hadde havretten. Og det jo noe av årsaken til at vi så utrolig opptatt av å verne om folkeretten, verne om humanitærretten, om menneskerettighetene, om havretten, fordi uten den så vil jo systemet bli sånn at det de sterkeste som vinner fram. Mens folkeretten gir felles kjøreregler som alle land tjener på, men som spesielt viktig for små land som Norge. For det ville være veldig vanskelig for oss å hevde våre rettigheter på samme måte, for eksempel i nordområdene, hvis vi ikke hadde folkeretten, og hvis ikke de andre landene også hadde forpliktet seg til folkeretten. Og igjen USA egentlig et interessant eksempel som jo ikke har ratifisert havrettskonvensjonen, men som jo etterlever den allikevel, og dermed så fungerer systemet. Tilbake til Sikkerhetsrådet, mer spesifikt. Hvis vi begynner hos deg, hva tenker du hva det aller viktigste satsingsområdet? Hva skal vi i hvert fall ha fått til om 2 år? Det vi har gjort at vi har satt opp 4 hovedprioriteringer. Det ene det å forhindre konflikt, og igjen med veldig klar forståelse av at vi ikke kan gjøre det alene, men vi har en ganske unik erfaring med freds- og forsoningsarbeid. Vi har et veldig stort nettverk som Sikkerhetsrådet trenger, og vi kan operere på en litt annen måte enn de store landene, og vi har jo erfaring fra det med fredsforhandlinger blant annet. Så vi ønsker å bidra til at Sikkerhetsrådet i større grad enn i dag klarer å forhindre konflikter før de oppstår. Det andre vi alltid har vært veldig opptatt av beskyttelse av sivile, inkludert barn. Det har vi jobbet mye med i alle år, og vi har vært spesielt opptatt av å beskytte mot og bekjempe seksuell og kjønnsbasert vold i konflikt og i humanitære kriser. Det tredje området som vi prioriterer kvinner, fred og sikkerhet. Også et satsingsområde for Norge i mange, mange år. Vi har god kunnskap på det. Og det jo et område som griper inn i veldig mye annet, og som viktig. Og et veldig konkret eksempel på det kvinners plass rundt forhandlingsbordet i fredsforhandlinger. Det siste temaet, det forholdet mellom klimaendringer og sikkerhet. Jeg tror ingen kan overse lenger den sammenhengen som faktisk der, og hvordan klimaendringer en slags trusselmultiplikator i veldig mange sammenhenger. Hvor man kan for eksempel tenke seg at et land som har dårlig styresett og på randen av sultkatastrofe, når klimaendringene kommer og gjør denne situasjonen enda vanskeligere, så kommer kampen om ressurser til å øke. Kampen mellom for eksempel folkegrupper kommer til å øke, og dermed potensialet for konflikt veldig sterkt. Og det interessante og dette har jeg på en måte litt med meg fra da jeg var forsvarsminister, at dette noe som Sikkerhetsrådet egentlig ikke har vært så veldig interessert i. Det har vært veldig lite oppmerksomhet om dette her. Tyskland, som sitter her nå, har tatt et veldig lederskap på det, og det noe vi ønsker å videreføre. Men de som først så de sammenhengene var jo blant annet Pentagon og andre forsvarsdepartementer, for de så jo på bakken hvordan ressurskonfliktene som følge av stadig tøffere klimaendringer bidro til å øke konfliktnivået. Hva tenker du, Haugstøl, om disse prioriteringene, og hvordan det gikk ikke så veldig bra forrige gang med våre prioriteringer sist? Jeg tenker det kjempespennende, men jeg tenkte litt tilbake til forrige gang vi var i Sikkerhetsrådet, for da var jeg sikkert 14 når vi ble valgt inn, så jeg husker å lese om det, jeg husker at det var litt av måten jeg ble interessert i folkerett, og så har jeg sett tilbake på hva var prioriteringene våre når vi satt de prioriteringene i 2000, før vi skulle inn i 2001. Og det var Afrika, jobbe med Afrika. Det var også å se på hvordan å styrke FNs evne innenfor fredsoperasjoner, som klassisk norsk også for så vidt, samt de underliggende årsakene til krig og konflikt. Men så kommer vi jo inn i Sikkerhetsrådet, og så skjer 9/11, og så går hele den agendaen ut. For Sikkerhetsrådet jo en ferskvare, de skal reagere på de konfliktene som skjer i verden. Og nå sitter vi jo midt oppe i en pandemi, så jeg tenker sånn, dette jo målsettinger dere lagde før korona. Tenker man at det blir vanskeligere nå å prøve å jobbe med så stort og viktig, for jeg jobber jo med internasjonal strafferett, så jeg ser jo også på den sammenhengen mellom klima og sikkerhet med stor bekymring for fremtidens konflikter og de konfliktene vi har i dag. Men det jo et stort tema å ta opp. Hvordan skal man sette det på dagsorden midt i en pandemi?
Ja, det et veldig godt spørsmål, og du peker på noe som ganske viktig, fordi det som skjedde sist, i tillegg til 9/11, var jo at vi fikk, uten å egentlig ha noe ønske om det, ansvaret for sanksjonskomiteen for Irak. Og det jo 25 forskjellige organer under Sikkerhetsrådet. Det sanksjonskomiteer, det arbeidsgrupper, det ad hoc-komiteer, og vi skal sitte i alle. Men vi kommer også til å få lederskap for noen, og det fordeles jo ikke akkurat etter en sånn, ja, jeg tar den, jeg. Det ofte der også ganske, hva skal vi si, finurlige prosesser for det. Men per i dag så kjenner vi jo hvilke sanksjonskomiteer for eksempel som eksisterer. Det kan se helt annerledes ut midtveis i neste år. Fordi noen av sakene som i dag ligger som for eksempel ad hoc-komiteer, kan plutselig bli sanksjonskomiteer, som mye, mye mer krevende. Så det eneste vi vet helt sikkert at vi ikke vet helt sikkert hva vi skal jobbe med når vi kommer inn i Sikkerhetsrådet, men vi må jo legge en plan. Og så tror jeg at pandemien nok kommer til å ligge som et slags hva skal vi si, teppe over veldig mange av disse problemstillingene. Og for å nevne et veldig konkret eksempel, så ser vi jo at etter pandemien så har beskyttelsesutfordringen økt dramatisk. Altså evnen til å beskytte sivile har blitt dårligere mange steder. Mange flere som utsettes for overgrep, for menneskerettighetsbrudd, enten det for eksempel her i Europa, hvor man strammer til på sivile og politiske rettigheter, eller det i fattige land i krig og konflikt, der forekomsten av seksuell og kjønnsbasert vold går i været. Så jeg tror at temaene tror jeg nok vi kommer til å kunne håndtere greit ut fra prioriteringene, i tillegg til alt det som kommer til. Men jeg tror rett og slett, som du sier, at pandemien kommer til å være ganske styrende for en del av måten å løse ting på. Og hvis vi heldige i betydningen, hvis vi kan klare å bruke pandemien selv i et sikkerhetsråd som til dels ganske polarisert, men som også klarer å bli enige om veldig mange ting, det glemmer man jo ofte å snakke om, til å få landet til å samarbeide bedre om en del ting som relatert til pandemien, så vil jo det i seg selv være et fremskritt, tenker jeg. Hva tenker du da? Det går jo en debatt nå om når disse vaksinene da potensielt ferdige, og om distribusjonen av disse, hvem som får tilgang, og når, og hvilke grupper, og hvilke land og sånt noe det et tema som kan komme opp, tenker du på noe vis? Absolutt. Det ikke sikkert det kommer i Sikkerhetsrådet, men det kommer definitivt i en FN-kontekst, og det kommer i EU, det kommer i vi jo veldig engasjert i dette, både på utvikling av vaksiner og rettferdig fordeling av vaksiner. Så vi engasjerer oss mye med både penger og kunnskap i det å få utviklet vaksinen, og ikke minst det å finne et system som gjør at du får en distribusjon av vaksinene når de ferdig, som kommer alle land til gode. Og det betyr jo ikke at man ikke skal kunne ta vare på sin egen befolkning og sørge for vaksiner til sin egen befolkning. Men hvis det sånn at kjøpekraft det eneste som skal avgjøre om du får tak i vaksiner, så det helt åpenbart hvordan det bildet kommer til å se ut. Og det en ting pandemien har lært oss for alvor, så det at ingen sikre før alle sikre. Og det tror jeg nok kommer til å være et ganske viktig tema fremover, om ikke akkurat på Sikkerhetsrådets spor rent fysisk, så i hvert fall i marginen av veldig mye av det vi gjør. Hva tenker du om prioriteringene til Norge? Det innenfor? Ja, det jo det. Men jeg tenker at man kanskje bør løfte blikket litt fra jussen og se på hva Sikkerhetsrådet egentlig Det et samarbeid mellom ulike land, med ulike kulturelle bakgrunner, med ulike politiske ledere, med ulike statsledere, med litt forskjellige lederstiler som man kanskje ikke alltid enig med. Og det et ganske hett politisk klima, og det kan være vanskelig. Så jeg tenker at man, sånn som jeg liker å beskrive Sikkerhetsrådet, så en sånn litt sånn rar familiesamling. Du har liksom fetteren som du synes litt rar, og så har du den som kanskje har litt Buddha, og du kristen selv og forstår ikke helt hvorfor han har blitt det. Det en konstellasjon, og det å skulle forhandle om veldig viktige temaer. Man har jo forhandlinger i sitt eget liv, man har forhandlinger på jobb, men forhandlingene i Sikkerhetsrådet og den enheten man skal frem til så vital. Og det derfor jeg så opptatt av at man faktisk må tenke litt over det på den måten at det har betydning for alle. Man må, om ikke vite alt om det, må interessere seg for disse områdene. Og jeg tenker at særlig det at klima har kommet som en prioritering veldig, veldig viktig, spesielt for meg som ung. Vi vet ikke hvordan fremtiden kommer til å se ut for mine barn. Jeg kan kanskje akkurat slippe å oppleve den varme vi sitter i her nå i hverdagen, for det varmt. Men
mine barn må kanskje ta den kampen enda sterkere. Og jeg tror at det at Norge faktisk tar den foregangskampen og fortsetter det tror jeg er ekstremt viktig og veldig riktig av regjeringen å prioritere. Hvem er det som er den der onkelen i Sikkerhetsrådet? Altså, jeg skal ikke gå inn på disse familiekonstellasjonene rundt bordet, men jeg tror det er veldig riktig at det er store forskjeller på landene i Sikkerhetsrådet. Ikke sant? Det var de 5 faste medlemmene, som jo i stor grad egentlig i alle år har bestemt veldig mye, fordi de har vetomakt. Men de siste, jeg vil si 3-4 årene, så har det bildet begynt å forandre seg litt, sånn at de 10 valgte medlemmene, fordi de har klart å bli enige seg imellom oftere enn før, ikke alltid, men oftere enn før, og som vi også tenker, brukt mer kreativt diplomati, som blant annet svenskene var veldig gode til i sin periode, så har man klart å få til ting som ikke nødvendigvis har samlet full enighet blant alle, men det man trenger er 9 av 15 stemmer, og at ingen legger ned veto. Det er liksom de 2 tingene som er de 2 magiske grensene. Og hvis man klarer å manøvrere på en sånn måte at man får til ting som er praktiske, Sveriges eksempel som jeg synes er det beste, er jo hvordan de klarte å få til en resolusjon om grensekryssende bistand inn i Syria. Til tross for at Syria kanskje er det tema på Sikkerhetsrådets dagsorden som er desidert mest betent. Og der russerne har lagt ned veto 13 ganger. Og det er veldig viktig å understreke at det er ikke veto mot bruk av militærmakt. Det er veto mot å få inn nødhjelp. Det er veto mot økonomiske sanksjoner. Det er veto mot ting som ikke har med militærmakt å gjøre. Og dermed har det låst fast Sikkerhetsrådet. Det at svenskene klarte å manøvrere på den måten forteller meg både at det er et rom for kreativt diplomati, men man må være opptatt av resultater, og ikke så opptatt av liksom spillet rundt. Man må kunne det, men ikke være så opptatt av at det er det som er det viktige. Og så må man jobbe. Altså, for å si sånn, det gjelder å komme seg opp tidlig om morgenen, og også være forberedt på at ikke sant, det er veldig lite sannsynlig at man får til de store gjennombruddene. Men sånn som i tilfellet Syria, så har det jo vist seg at det å fornye den resolusjonen hver 6. måned har vært helt avgjørende for å få inn humanitær hjelp til Syria. Og det forteller også at liksom det som kan se ut som små skritt, kan vise seg å i praksis bety utrolig mye mer enn ordrike resolusjoner som egentlig ikke gir et direkte resultat. Du sier kreativt diplomati, og siden vi bare er oss 4 her, så kan du fortelle hva er det underligste du opplevde i den valgkampen nå for å få stemmer til norske medlemskap? Ja, vi har jo, for å si sånn, vi har jo vært en del på veien da, kan man si, og reist rundt og hatt veldig, veldig mange møter. Vi snakket jo litt om det før vi begynte her også, at jeg skal jo til Berlin i morgen. Det er min første reise og min første flytur siden 4. mars, så det er ganske spesielt, så vi måtte jo gå over til digitale løsninger. Men jeg opplevde jo blant annet den siste generalforsamlingen i FN i september i fjor, så hadde vi 111 bilaterale møter. Det er relativt mye. Det siste møtet vi hadde, jeg skal ikke si hvilket land det var, men der møtte vi 2 utenriksministre faktisk. Og det var litt vanskelig å avgjøre hvem som egentlig var utenriksminister. Så sånne ting skjer av og til. Det jeg tenkte på er, hva har vi lært noe her nå som vi kan bruke når vi nå skal være kreative diplomater og få gjennom ting i rådet? Vi har lært masse av Sverige. Det må jeg bare si. Altså, svenskene har vært helt fantastiske både til å inkludere oss. Vi har jo hatt en norsk diplomat i svensk UD i 2 år. Som har vært en helt integrert del av svensk UD og sikkerhetsrådsarbeid. Det har vært kjempeviktig, så de har lært oss veldig mye, både om hva vi bør gjøre og hva vi ikke bør gjøre. Og i og med at det er 20 år siden sist vi satt i Sikkerhetsrådet, så ser det veldig annerledes ut nå, så det er ikke nødvendigvis så veldig mye informasjon å hente i hvordan det var sist vi satt der, men hvordan det var i 2017-2018, der er det mye informasjon å hente. Og et av temaene som står høyt på dagsordenen når jeg reiser til Berlin i morgen, det er jo nettopp Sikkerhetsrådet. Prioriteringer, arbeidsmåter, hvordan vi liksom kan jobbe sammen. Og vi har også lært at både selvfølgelig at man må ha både tålmodighet og kunnskap og jobbe kreativt og være veldig resultatorientert. Men jeg tror også vi har lært ut fra de erfaringene andre har trekket før oss, at det er enormt stor grad av uforutsigbarhet.
vi skal sitte i Sikkerhetsrådet i 2 år. Det kommer til å være 2 år i en fase i verden som preget av enormt mye usikkerhet, uforutsigbarhet. Vi vet ikke enda utfallet av pandemien, hvor lenge den kommer til å vare på det nivået den i dag, hvilke konsekvenser det får for, egentlig for folkeretten, for internasjonalt samarbeid. Alle disse tingene her jo X-faktorer som vi ikke aner hvordan vi slår ut i Sikkerhetsrådet, så vi må også være tilpasningsdyktige og omstillingsvillige. Sånn at hvis det viser seg at enten noe av det vi har prioritert, eller det vi gjerne kunne tenke oss å jobbe med, plutselig ikke det mest aktuelle lenger, så må vi snu oss rundt kjapt. Og gjøre, vi må rett og slett bare gjøre skikkelig godt håndverk. Det egentlig det aller, aller viktigste. Hva tror du, Egestøl? Jeg tenker, vi kan jo fort havne i skvis her. Du snakket om Russland har lagt ned veto 13 ganger i Syria-saken, og Norge kan jo fort havne i skvis nå mellom land vi alliert med, og land som vi har et komplisert forhold til, som heter på Facebook. Jeg tenker jo at særlig det, Syria jo noe jeg forsker mye på da, for det kanskje den største forskjellen mellom Sikkerhetsrådet på 90-tallet og tidlig 2000-tallet var jo at da var det samarbeid om internasjonal strafferett og den type fredsløsninger i den type konflikt. Da fikk man jo på plass en internasjonal straffedomstol for Jugoslavia, for Rwanda, for Sierra Leone og etter hvert også for Røde Khmer på ganske kort tid da. Virkelig revolusjonerende arbeid. Og det den type ting man kan gjøre i Sikkerhetsrådet når ting virkelig funker. Men så har man jo sett med Syria-konflikten at det å en gang sende en henvendelse til den internasjonale straffedomstolen i Haag, det har vært umulig. Ikke bare på grunn av Russland, men også på grunn av Kina. Og så ser vi også et USA som de siste månedene har trukket seg blitt enda kjøligere i sitt forhold til den internasjonale straffedomstolen med å si at de skal sanksjonere de som også jobber ved domstolen. Så det et sånt, det å navigere det konfliktbildet der, hvor du har 3 stormakter som har litt forskjellige interesser, men de overlapper jo egentlig at de ikke vil ha internasjonal strafferett i den formen vi har hatt. Det blir vanskelig. Men jeg tenker jo at Norge allerede står i skvis mellom supermakter, så vi jo naboland til Russland. Det tror jeg veldig lett å glemme. Men ikke når man jobber med nordområdene. Og vi NATO-medlem. Så det jo en skvis vi står i hver eneste dag. Men jeg tenker akkurat det at jeg synes det veldig spennende måten dere har jobbet med Sverige på, for da kommer jo det nordiske samarbeidet, og hvor viktig det for et land som Norge også til syne, og hvordan man liksom lærer av hverandre og kan ta stafettpinnen videre da, og bygge på det. Så Giske og jeg jobber jo mye med muntlige ferdigheter. Vi vil gjerne at jusstudentene våre skal lære seg litt flere ferdigheter, og kanskje pugge litt mindre. For det at vi ser at det de ferdighetene som står seg over en lang karriere. Du lærte kanskje ikke akkurat den type folkerett du jobber med i dag, men det de redskapene, det juridisk metode, og det de ferdighetene å kunne kommunisere juss og kunne skrive juss. Hvordan har du utviklet dine taleferdigheter nå som du skal ta ordet i en så stor internasjonal forsamling? Det et veldig godt spørsmål faktisk, som jeg ikke har noe veldig godt svar på, men jeg tror du inne på noe veldig viktig når du peker på det med juridisk metode. Det jo det jeg alltid har sagt, /trøsta meg med, nettopp fordi at det jo en stund siden jeg tok embedseksamen, og tenkte at det ikke sånn at jeg nå husker egentlig liksom skatteretten og panteretten sånn helt, men jeg husker jo metoden, og det jo egentlig det som litt av det viktige her, at for meg i politikken og som utenriksminister, så jo den metoden egentlig håndverket vi gjør diplomatisk. Og det må vi kunne bruke på alle mulige situasjoner, alle tenkelige situasjoner. Og det jeg vil si at det å følge med på hvilke forandringer som skjer, blant annet i Sikkerhetsrådet, og særlig blant de 5 faste medlemmene, har vært veldig interessant. Jeg nevnte det med at de 10 valgte medlemmene samarbeider bedre, og sånn sett kan utøve i hvert fall noe mer innflytelse i noen saker enn det som har vært vanlig tidligere. Men også blant de 5 faste så har det skjedd en del endringer. Tidligere så var det jo typisk sånn at russerne la ned veto som kineserne sluttet seg til. De siste par årene så har kineserne tatt en mye mer fremoverlent utenrikspolitisk rolle, og ikke alltid i tospann med Russland, men kan på egen hånd også lage en del, ta en del standpunkter som ikke var så vanlig for Kina å ta tidligere, både på pluss- og minussida egentlig.
Og det jo en veldig viktig informasjon til oss som skal navigere i det landskapet. Og for å kunne gjøre det, så må vi på en måte kunne det håndverket, alt fra å forhandle tekster, som jo en stor del av Sikkerhetsrådets arbeid. Og det jo, mange glemmer, det 2 møter om dagen i Sikkerhetsrådet. Det altså så mange saker i rådet og de 25 organene som ligger under Sikkerhetsrådet, og vi skal jo som sagt sitte i alle, at tempo, altså beslutningstempo kommer til å være enormt høyt, så det vi bruker tid på nå jo bare å skru sammen en organisasjon og en rutine som nærmest skal gå liksom på autopilot for å sørge for at alle i loopen, og vi får tatt de riktige beslutningene, fordi vi skal jo også operere i forskjellige tidszoner, vi skal operere med veldig mange forskjellige aktører, både her hjemme og i New York og overalt, ikke sant, og andre land som skal inn i bildet. Så jeg tror at det, for oss det å liksom være trygg på at vi kan håndverke, forhandlingsteknikken, kjenne til bevegelser i landene, vite hvor det finnes et lite handlingsrom, og jeg sier lite med vilje, fordi at det klart, det ikke et stort handlingsrom her, det det ikke. Men det å identifisere det, tror jeg Så det tipset til jusstudenter som Giske, at det håndverket det man virkelig sitter igjen da? Definitivt. Jo, men det mener jeg virkelig, virkelig seriøst. Altså, jeg helt sikker på at når man liksom har studert i 2 år, så husker du i prinsippet ganske lite av substansen i et fag du studerte for 2 år siden. Men det jo helt uviktig. Det brøsjer du opp på 0, svisj, sier jeg, som ikke har gjort det, for å si det sånn. Men ikke sant? Det en smal sak. Hvis du ikke kan metoden, så har du ikke noe grunnlag for å brøsje opp. Det metoden som det viktige. Og det husker jeg, det var en foreleser som lærte meg i sin tid, eller lærte oss i sin tid. Det var at liksom bruk desidert mest tid på metode i begynnelsen. Desidert mest tid. For da skjønner du systematikken, og da faller alt det andre på plass. Det var det jeg sa til studentene mine for noen timer siden, men jeg tror det har mer vekt når du sier det, når jeg sier det. Det bare ærlig innrømme. Ja, men det bra, for det definitivt det viktigste rådet, altså. Ja, nei, det jo derfor jeg ønsker å jobbe med dette, for jeg har jo erfart det selv. Nå jo jeg så vidt startet på 3. året. Men jeg arbeider mer med juss utenfor studiet enn det jeg gjør på studiet. Og jeg skulle ønske at alle jusstudenter hadde mulighet til det. For sånn som det nå, slik studiet bygget opp, så har det ikke endret seg så veldig mye. Det har ikke endret seg så mye siden jusstudiet ble oppstartet i Norge. Jeg tror at jurister bør ta litt mer plass enn de kanskje gjør. At man som jusstudent, man får en ekstrem makt i løpet av de 5 årene. Å kunne vite om folks rettigheter, om ens egne rettigheter, om folkerett, om menneskerettigheter, om EØS-rett, ikke sant? Den type ting. Det det som viktig, at man har den metoden, at man har den kritiske tenkemåten som gjør at man kan kritisere styresmaktene, at man kan tenke over hvorfor, at man kan stille spørsmål ved det som etablert. Og jeg nå kanskje ikke så likt av fakultetet. Det litt sånn, jeg som kommer til å kritisere. Ja, men jeg tenker at det veldig sunt, da. For jeg tror at man skal tenke at jeg som jurist kan sitte opp slik som du gjør, altså ende opp som utenriksminister. Det en mulighet for alle jusstudenter, det en mulighet for alle i Norge. Og jeg tror at det veldig viktig at man også derfor bygger opp de ferdighetene. For da det ikke alle som får muligheten til. Det ikke alle som har foreldre som leger eller advokater, eller som jobber i et etablert yrke som gjør at de får den posisjonen de kanskje da automatisk får. Så jeg tenker at muntlige ferdigheter, sikkerhetsrådet, forhandlinger, alt dette går hånd i handske. Det kjempeviktig for alle sammen å kunne. Juss burde vært obligatorisk på videregående, og kanskje til og med på grunnskolen. Nei, men det handler om at man skal kunne stå opp for seg og sitt. For vi har grunnlov i Norge, vi har grunnleggende menneskerettigheter som har fortrinn. Og hvis noen hadde visst litt mer om det, og hadde turt å tatt den kampen, så hadde vi kanskje hatt en bedre forhandlingsposisjon og et litt bedre utgangspunkt. Selv om man kan juridisk metode, så ikke alltid man bruker det. I 2018 så bombet USA, Frankrike og Storbritannia Syria. Og da var den norske holdningen til om hvorvidt dette var i strid med folkeretten, vi har ikke peiling. Det var ikke helt det som var svaret på det sånn. Nei, det var ikke sånn. Nei, det var ikke akkurat sånn. Men det som ofte en utfordring når man skal ta stilling til det andre land gjør i sånne sammenhenger, for eksempel da når de ikke har vært i Sikkerhetsrådet, som jo var tilfelle i denne sammenhengen, det jo at
det finnes jo ulike grunnlag for bruk av makt. Det å bli autorisert eller få autorisasjon fra Sikkerhetsrådet jo det man alltid etterstreber. Men det jo ikke det eneste grunnlaget for bruk av militærmakt. Det finnes også andre legitime grunnlag for bruk av militærmakt. Og for et land som da ikke har tatt del i dette, å vurdere utenfra hvilket grunnlag andre land i så fall har brukt militærmakt på, det ofte en veldig krevende øvelse. Hvis det sånn at man hadde hatt det oppe i Sikkerhetsrådet, at det ble et eksplisitt nei, men at man likevel gjør det, så det en helt annen sak. Man kan jo snu på det og tenke på situasjonen med Libya, som jo har et klart FN-mandat fra Sikkerhetsrådet, men som jo likevel tidvis har vært i ettertid særlig kontroversielt. Men det var jo ikke på grunn av mangel på mandat. Det var krystallklart fra Sikkerhetsrådet. Sikkerhetsrådet ba verdens land om å handle, og handle nå. Ikke sant? Sånn at det derfor den diskusjonen ofte om ting folkerettsstridig eller ikke, mye mer komplisert enn at det et ja-nei-spørsmål, nettopp fordi det finnes flere grunnlag hvor man kan bruke militærmakt. Og for eksempel, for å komplisere det ytterligere, så det jo sånn at et av grunnlagene for bruk av militærmakt selvforsvar etter FN-pakten. Men det jo på mange måter en subjektiv definisjon. Og noe av det man har sett over tid jo at flere land har ment at de ivaretar sine sikkerhetsinteresser eller selvforsvar av seg ved å bidra, altså ved å bruke militærmakt mot et annet land, selv om ikke det landet direkte har angrepet. Terrorisme et veldig godt eksempel på det, og det tror jeg vi kommer til å se mer av. Ikke sant? Det kjempevanskelig just. Og poenget mitt bare å få fram at det ikke helt svart-hvitt eller helt rett fram, det ikke et ja- eller nei-spørsmål, fordi at det mange grunnlag, og det også, altså folkeretten jo ikke statisk, den jo hele tiden i utvikling. Og det jo Sikkerhetsrådet med på å utvikle, faktisk, men selvfølgelig også andre aktører, og derfor det et veldig komplisert spørsmål. Så nå får vi være med å utvikle den tiden fremover. Tiden vår ute, men vi kan konstatere til slutt at utenriksministeren kan fremdeles juridisk metode, og har noe å falle tilbake på hvis politikk ikke skulle gå så bra. Takk for oss.